dag skal jeg snakke med forfatter Levi Henriksen, som er aktuell med sin kommende roman, 12 ord fra Oscar Mayer. Velkommen, Levi. Tusen takk. Og gratulerer med ny roman, som vel kommer i butikk på fredag, hvis ikke jeg tar feil. Tusen takk for det også. Yes, og i denne romanen her, så skriver du altså om Thea Henriksen og hennes musikersønn. Og denne musikersønnen møter vi i det han er i ferd med å reise til Sverige for å skrive sanger til det som skal bli hans aller siste og aller beste plate. Ja. Og så skjer det noe uventet. Hva skjer? Han blir kontaktet av etter hvert vist en tysk dame. Han er en sånn fyr som aldri, som musiker, som aldri svarer på sånne nummer han ikke kjenner, men han venter på en bekreftelse om noe studio eller turné jobber, så han tar den ut og tenker seg om, og da tror han først at det bare er en sånn... Så det er vel sjelden bra når utenlandske damer ringer deg på telefon, så han tror det er noe sånn lurer i telefon, men så akkurat det han er i ferd med å legge på, så hører han at vedkommende sier navnet til mora, og da spør hun ham om det kan stemme at han er sønnen til Thea Thorsen, som var min mors pikenavn. Mm. Og da sier han ja, og da slipper hun en liten bombe på han, for hun spør, kan det stemme at han var sammen med en tysker før krigen? Og da sier musikeren at ja, hvis navnet hans var Oscar Mayer. Sånn starter dette. Og du skriver ofte tett på, om ikke ditt eget liv, så i hvert fall din egen geografi. Og du kan kanskje kalles noe sånt som en stedbunden forfatter. Handlingen i mange av bøkene dine finner sted i Skogli, den halvfiktive bygden som du stadig kretses rundt, og som selvfølgelig ikke er helt ulikt Granli nær Kongsvinger der du selv bor. Jeg har selv fått være med deg gjennom dette området og har fått pekt ut hoppbakken, flyktningekjøen, grustaket og så videre. Og det er nærmest sånn at historien din lever i nærområdet ditt når du beveger deg rundt, eller som om du eventuelt lever i historiene dine, for å si det på en litt annen måte. Og jeg vet at du i romanene dine spesielt ofte har et helt konkret utgangspunkt, enten en anekdote eller et minne eller noe sånt. Og dette gjelder vel både Harpesang og Her hos de levende, din forrige roman. Men i Her hos de levende så skjedde det likevel noe nytt i forfatterskapet ditt. Stemmer det? Ja, Her hos de levende var jo første gang jeg direkte har skrevet om familien min, og det er jo en sånn historie jeg alltid, eller i hvert fall veldig lenge har hørt at jeg måtte skrive da. Søsteren min har nærmest forlangt det da, etter at det ble klart for dem, og mamma også for så vidt, at jeg var ganske skrive før da. Så har de alltid sagt at ja, du skal skrive historie om pappa, for barndommen hans var jo en Tarjei Vesaas-roman, eller hva jeg skal kalle det, altså den var ganske mørk da, og han ble en utmerket skihopper, og han traff min mor, og de ble foreldre til meg og mine tre eldre søsken. Så det er jo i Her hos de levende er det jo den samme musikeren som forteller historien om faren sin, men da er det en meget mer desillusjonert versjon av han, for da har han liksom bestemt seg for da skal han aldri ta igjen gitar mer, altså i begynnelsen av boka så kaster han jo Gibson-gitaren fra seg og drar tilbake til Skogli og er lei både seg selv og hele livet sitt, så han rømmer fra kona og tar et tilholdssted i det gamle barndomshjemmet sitt da. Og den historien jeg forteller om faren min, den er jo ganske så dramatisk, med blant annet en halvbroren hans som tok livet av seg i et bryllup i romjula rett etter krigen. Så det, la oss kalle det at det var et folkekrav i min familie at jeg skulle skrive den boka, for alle har kjent til den historien da. Men med 12 ord fra Oscar Mayer var det en helt annen historie. Ja, for den forrige romanen din var en roman om din far, som du sier. Ja. Som spant ut fra at du fant din farfars malerier og et skap fylt av din fars gamle hopppokaler. Mens årets roman, den spinner ut fra at du får tak i noen brev som din mor har skrevet til sin tyske ungdomskjæreste, Oscar Mayer. Ja. Kan du si litt mer om disse brevene og historiene rundt de?
Jeg ble jo rett og slett kontaktet av, i virkeligheten foregikk det på Facebook og ikke på telefon, og ble da spurt om jeg var sønnen til Thea Thorsen, og om jeg kjente til hennes kjærlighetsforhold til en tysk gartner i 1939-1940. For det viste seg da at disse kjærlighetsbrevene hennes, de hadde blitt altså de ble funnet i dødsboet, eller blant de etterlatte papirene til Oscar Mayer da han ble 90 år, så han døde noen år før mamma, som jo døde i 2017 da. Og så var det hans datter til Oscar Mayer som da lurte på om hun kunne komme og besøke meg hjemme i Kongsvinger, og ikke minst da få besøke grava til mamma. Og akkurat da var jeg på innspurten av en bok jeg skrev sammen med datteren min som het Vinter på savannen, og når jeg er sånn, da ble jeg irritert av absolutt alle digresjoner og alt sånt, og så jeg bare svarte ja nærmest uten å tenke over hva jeg svarte ja til da. Så kom jo hun, datteren til Oscar og svigersønnen, og besøkte meg, og vi dro jo opp på grava til mamma og pappa, og da hadde hun laget en veldig fin blomsterkrans, så hvis jeg ikke sa det, så Oscar Mayer, han var jo gartner da, på samme gods som mamma var stuepike da. Så som sin far var også hun jobbe med blomster og sånt, og sånn at det hadde vært rundt og funnet blomster og vekster her, som hun hadde laget en krans av, og la ned på grava til mamma, og så spurte hun om hun kunne få synge for mamma, og det sa jeg ja til, og så holdt hun en lang enetale som jeg forsøkte å henge med på så godt jeg kunne på tysk, hvor hun da takke mamma for å redde livet til faren hennes. For mamma skrev jo 7 brev til Oscar Mayer fra september, begynnelsen av midten av september, rett etter at Oscar Mayer måtte dra tilbake til Tyskland, for han var jo innkalt til det militære. Og det siste brevet var skrevet 2. april 1940, altså 7 dager før tyskerne kommer inn i Norge. Og i det vi skiltes, så ga hun meg kopier av alle disse brevene. Så det var etter å ha skrevet her hos de levende, så sa jeg at jeg aldri mer skrive om familien. Men når jeg fikk disse brevene, så altså jeg er jo født med, jeg har jo en kristen grunnmur i meg liksom, og vi tror jo på at man blir styrt av ting, og at man får utrette en slags gave eller egenskap, noe man er flink til her i livet da, og hvis jeg ikke hadde skrevet denne boka her, så synes jeg nesten det ville vært en forbrytelse mot det jeg tross alt er flink til, og det er å skrive. Før vi går videre, så kan du si litt mer om Oscar Mayer, hva som skjedde med han, eller hva vi vet om det som skjedde med han? Ja, han endte jo tilbake utenfor München, så vidt jeg har forstått, og var i opptrening der, og han endte jo etter hvert i Tsjekkia, eller Tsjekkoslovakia het jo den gang, og han slåss der, han var kanonfører, og slåss der helt til det begynte å gå virkelig på stumpene for tyskerne i Tsjekkoslovakia. Og i ettertid har jeg jo lest at den vikende tyske fronten som tyskerne hadde der, det var en av de mest kaotiske og blodige under hele tilbaketrekningen. Og Oscar Mayer endte på sykehus og ble tatt til fange av russerne, og kom faktisk ikke ut før i 1948. Og hele tiden var det da, som hans datter fortalte meg, tanken på den norske kjæresten han som holdt liv i ham, som han liksom, det som holdt motet oppe da, rett og slett, i både under alt det han var med på av krigshandlinger, og ikke minst de årene i fangenskap, som jeg innbiller meg må ha vært mildt sagt veldig tøffe. Nå skal ikke vi gå for langt inn i det biografiske, men du hadde jo et veldig tett forhold til din mor, det var en dame du kjente godt, hun hadde et langt ekteskap med din far. Hvordan var det å møte sin mor, eller en yngre utgave av sin mor, gjennom disse brevene?
Og ikke minst for å vite at hun hadde hatt en slags kontakt med denne tyskeren. Jeg synes det var veldig strålende, og da må jeg jo også si at jeg kjente jo som sagt til Oscar Mayer, fordi jeg kom over et brev i fotoalbumet hennes av Garmisch-Partenkirchen. Det var en fotografi, ikke et postkort, som hun hadde skrevet Garmisch-Partenkirchen under, og da fortalte hun meg om Oscar, og jeg har jo hele tiden kjent til det. Mine søsken sier de ikke har gjort det, men det er mulig de har glemt det, men jeg er jo født med den forfatterhjernen og fantasien og nysgjerrigheten, så det var jo ikke noen overraskelse på meg sånn sett, men jeg har jo aldri visst at de fortsetter å skrive til hverandre så lenge, og at hun faktisk fortsetter med det til 7 dager før krigen kom til Norge. Men jeg er jo veldig ekstrem oppådalt, så mamma var jo 42 når hun fikk meg. Hun var 18 når hun fikk min eldste søster. Så jeg har jo alltid bare kjent mamma som ganske gammel og godt voksen. Og i min enfoldighet har jeg noen ganger tenkt at mammas jobb, det var å være mora mi, og jeg var liksom sola på hennes himmel. Så sånn sett har det vært, jeg synes det har vært veldig fint å kunne lese at mamma hadde et liv før hun ble mora til oss fire og kona til faren min, og liksom med det kjønnsrollemønstret vi hadde i gamle dager, at liksom livet hennes dreide seg om å være en ordentlig husmor liksom, men at henne i sine kjærlighetsbrev var like romantisk og toskete som meg som 17-åring, det synes jeg egentlig har vært veldig fint å lese, og jeg synes også at hun hadde en fin penn. Jeg ble rørt av å lese disse brevene, og kjente meg veldig igjen i inderligheten hennes, kan du si. Mm. Det er overraskende innsikt at foreldrene våre har hatt et slags liv før oss. Ja, ikke sant? Noen av disse brevene er jo også gjengitt i romanen. Du regner seg mange kanskje først og fremst som novellist, til og med som en mesterlig novellist, ifølge kritikkene på dine to siste samlinger. Men dette ble altså en roman. Hva var det som gjorde at det måtte bli det denne gangen? Og var det en vanskelig roman å skrive? Ja, det var det. Interesserer kanskje ikke folk flest, men det har vært en teknisk vanskelig bok å skrive. Jeg liker jo alltid å fortelle historier kronologisk, og her er det jo brukt en del fortellergrep jeg kanskje ikke har gjort før, og så er det jo, og jeg vil jo understreke, jeg er jo romanforfatter, jeg lever jo av løgn og fanteri liksom. Her tar jo veldig mye mer utgangspunkt i noe veldig virkelig, og her hadde jeg jo da en helt annen form for kilder enn det jeg hadde i når jeg skrev om faren min, for der var det bare mine minner og mine søskens minner, mens her hadde jeg da fysisk min mors brev å forholde meg til. Mm. Og det er jo vanskelig å skrive når du har et virkelig levende menneske som modell, og innimellom så er det lett at liksom bildet av det virkelige menneske på en måte skygger over romanfiguren da, og jeg må jo liksom prøve å gjøre, og jeg kan jo liksom ikke prøve å snille på det og liksom fremstille de folk jeg skriver om som rene helgener, det blir jo feil liksom, så det har vært en del sånne hensyn å ta som har vært litt vanskelig, og det har vært veldig til meg å være, jeg har brukt veldig lang tid på den, men etter hvert så synes jeg jo at jeg fant måten å gjøre det på da, og da valgte jeg jo denne rammehistoria med denne musikeren rundt, i stedet for å skrive en sånn klassisk, for eksempel farvel til våpnene historie om to elskede og krigen og alt det der, liksom. Jeg har prøvd å skrive litt bredere, hvis det er et riktig uttrykk da. Mm. Du har skrevet mye om mødre tidligere i forfatterskapet ditt, men det er oftest relasjonen til mor, eller om jeg-fortellerens relasjon til sin mor. Det er noe fortellingen din ofte har kretset rundt. Men gjennom disse brevene her, så tegner du jo kanskje det nærmeste du har kommet til å skrive et kvinneportrett, kan det stemme? Ja, i aller høyeste grad. Og
Måten jeg har skrevet om mødre på før har nok vært preget av mitt forhold til mamma. Det er jo ikke bare gode mødreskildringer jeg har gjort, spesielt i novellene er det jo en, kan det jo dukke opp noen mødre som ikke akkurat fortjener karakteristikken årets mor. Men ja, jeg har jo prøvd liksom både kvinne og ambisiøst nok forsøkt å tegne et slags ungdomsportrett også av hvordan det eventuelt har måttet fortone seg å være 17 i 1939. Det ble sagt i enkelte kretser at du ble født til å skrive din forrige roman her hos de levende. Det har du vært litt inne på nå. Kan man si det samme om denne romanen? Jeg tror både ja og nei, liksom. Det, men hvis det var noen som skulle skrive den, så var det i hvert fall jeg som skulle skrive denne romanen, naturlig nok. Og i ettertid så er jeg veldig takknemlig for at jeg fikk den ideen, eller at jeg kom over disse brevene og kunne lage en historie rundt det, fordi jeg tror det faktisk har vært med på å gjøre meg til en bedre forfatter, for jeg har jo også prøvd, altså dette er ikke bare noen artige, rare mennesker som bor på Skogli og lever livene sine litt sånn motstrøms. Dette er jo et reelt forsøk på å forsøke å si noe om hvor tilfeldig dette med krigen rammer, og hvilke sider vi endte på, og også forsøke å komme litt til livs den, det jeg kaller den norske selvgodheten, med at vi sier at alle vi i dag ville selvfølgelig vært med gutta på skogen, så det ville jo egentlig, hadde krigen kommet i dag, så ville det bare vært oss som var gutta på skogen, og så ville tyskerne vært inne i byene, fordi vi ville vært på byene, eller vi ville vært motstandsmenn og kvinner alle sammen. Jeg tror egentlig ikke det er så enkelt, så jeg liksom prøvde å gjennom å lese gamle aviser, da. Kongsvinger Arbeiderblad har jo vært min kilde her, som for hver gang mamma skrev et brev, har jeg gått inn rundt den datoen og så forsøkt å se hva avisene skrev om. Og som 17-åring i 1939, så var det ikke sikkert det var så lett å få med seg alt som skjedde om verden. Og 17-åringer, uansett om det var da eller nå, vil jeg jo tro at har det samme i hjertene sine, at de, noe av det største da er vel nettopp kjærligheten. Det er en fin overgang til at du kan lese et lite utdrag helt til slutt. Ja, da skal jeg lese begynnelsen av kapittel 4 her, og det går som så. Finnes det noe slik som kjærlighet ved første blikk? En svimlende fornemmelse av å lene seg mot evighetens dører som brått blir slått åpne? Jeg vet ikke. Men mamma var glad i å fortelle om første gangen så pappa. Hun og de andre stuepikene på Skinnabøl samlet seg foran kjøkkenvinduet, mens gårdseieren geleidet den nye sveiseren over brosteinen foran tjenesteinngangen. Så, på den tida det kanskje tok et hjerte å slå to slag eller et par øyne og blunke én gang, da den unge mannen kastet et blikk under sixpence-bremmen opp på ansamlingen i vinduet, utbrøt hun: «Han skal jeg gifte meg med.» Det skjedde kanskje ikke like plutselig med Oscar Mayer, men på akkurat samme sted og snaut et år tidligere vokste det fram noe i henne som krevde en helt annen form for næring enn det å stå i kammersvinduet i foreldrehjemmet på Skogli og vente på signalet borte på Svingbakken fra den første beileren hennes, som broren kalte Mikkel Rev fordi han hadde rødt hår. Samtidig som snøen begynte å trekke seg bort i vestlinene denne våren 1939, var det som om Oscar ble tydeligere for henne. Gras, lederblymsjen og huflatisj, gress og etterhvert blåveisen og hesteoven, alt hun hadde sett så mange ganger før, fikk nå brått en ny betydning, en ny melodi, etterhvert som hun pekte dem ut for ham i landskapet rundt dem. Språk er lettere å lære seg sammen med musikk, sa hun til meg da hun fortalte meg om disse privatleksjonene i norsk hun hadde hatt med den tyske gutten. Hva mener du? Kan jeg huske at jeg sa. Jeg hadde et munnspill og lagde små melodier slik at ord og setninger skulle bli lettere å huske. Han måtte dra og fikk han med det munnspillet, men han hadde nok et bedre øre for språk enn musikk. Minne om den tyske gutten med munnspillet fikk henne til å le hjertelig. Men jeg mente å se noe mer i øynene hennes.
Så gav mennesket navn til alt fe og fuglene under himmelen og alle ville dyr. Men for et menneske fant han ingen medhjelp som var hans like. Ja, de er omtrent slik noe gammelt testament og omstendelig. Bare at teater har hjulpet Oscar med å gi navn til alt fe og fuglene, blomsten og trærne, ble en mediehjelper som var hans like. To tenåringer som på tenåringers vis bokstaverte seg fram til en kjærlighet som brant med en meteors styrke før den ble til ingenting. Kveldene på gården, pausene, de få fridagene, middagene med resten av tjenestefolket, følelsen av at de var alene i et rom selv fullt av mennesker. Hvert fottrinn over kjøkkengulvet som små, hemmelighetsfulle skyttersteg, en stille invitt til å lukke øynene og la seg føre bort. Skrapingen i bestikket, evnen til å høre det som ikke blir sagt, og alt det som ikke hadde lyd. Å sitte tett inntil den andre uten fysisk berøring, og likevel fornemme nærheten sterkere enn hud mot hud. Det synkrone i bevegelsene, hendene som hvilte på bordet, nakkene som bøyde seg mot tallerkenen. Til slutt det beste av alt, smilet når måltidet var over, nesten som en takk for dansen. Tusen takk, Levi, og takk for en hyggelig prat. Tusen takk.